I min treningshverdag så legger jeg inn et par styrkeøkter. Det er både for at jeg vil bli sterkere, men også for å holde meg skadefri. Å trene core er viktig med tanke på fotballen, for vi har så mange sammensatte bevegelser. En god kjernemuskulatur gjør at vi effektiviserer disse bevegelsene.